sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag så er jeg med Fredrik. Hallo. Og i dag så skal vi gjøre litt samarbeid med Junker. Vi har fått lov til å plukke ut ting til hverandre. Så Fredrik har plukket kartet med. Ikke noe spesielt outfit, tror jeg. Bare sånn ting du synes har vært fint. Jeg har nesten glemt hva jeg bestilte. Ja, jeg har også glemt hva jeg bestilte. Spennende. Men vi har fått bare plukket litt ting til hverandre, og vi vet ikke hva det er. Så kan vi bare åpne opp andre hver ting, og så viser vi hvordan det ser ut på. Så jeg er ganske spent. Jeg tror det her er din pose. Hva da? Det er min pose. Det som jeg har bestilt til deg, eller? Nei, det er, ja, det her bare, det er min pose da. Sånn blir det. Ok, nå kan vi gjøre sånn thumbnail. Thumbnail, check. Er spent, vil du starte da? Skal jeg bare ta den din? Ikke se da, bare sånn. Da var det mye retningslinjer her, følte jeg. Jeg har like genser som deg. Nå kan du matche! Large. Ja, den er ganske liten. Jeg har jo en sånn grunfer selv, og Fredrik har kommentert den av og til. Jeg synes den er kul. Den er veldig kul. At, det er sånn unisex, så det her er både til jenter og gutter. Sånn ser den ut. Tupac. Er ikke den kule? Begge er jo Tupac-fans. Men jeg er veldig... Jeg følger deg det. Er du ikke det? Ja, men den er veldig god inni. Ja. Jeg er veldig glad i hette gensere, så... Den kommer sikkert til å bli mye brukt. Ja. Få på at den passer, men den ser jo ser veldig bra ut. Ok, skal jeg åpne det du har tatt med da? Gjør det. Jeg er spent. Det er jo faktisk høyskull. Jeg tror jeg har vært litt sånn vågal og de. Den her er litt kul egentlig. Jeg hadde egentlig lyst på å ha farge, men det var ikke så mange farger igjen. Det skal være litt baggy da. Ok, så det her er jo de her oldschool kappa buksene. Du har sikkert kjøpt matchene, kanskje, jeg vet ikke. Nei, jeg kjøpte en annen farge. En grønning og strøp, lilla bukse. Men den er faktisk ganske kule, ikke det er sånn som du bare kan... Jo. Ja, men altså sånne her å gå rundt med hjemme, og den er veldig kult. Altså, selvfølgelig kan man gå med det ut da, men... Det er jo egentlig ikke sånn veldig fast min stil, men jeg synes den er kule. Jeg har sett den selv. Jeg har egentlig klittet den i svart. Men jeg tykkte også noe farger. Lilla er fresht, ok. Kult. Du har jo sagt til meg at du liker å prøve litt ting som ikke alle har, så det... Ja. Ja. Takk, neste. Du kan ha svære, da. Sværingen. Det er tydeligvis sko. Ledro fra Pila. Så det matcher enda meg. Jeg har jo skoene, ja. Det er jo litt kule da. Ja, jeg klarer ikke. Sånn her, jeg må prøve sånne på, jeg. For å se om det blir bra eller ikke. Men det er de klassiske, populære til fila da. De er ganske gode å gå i, men de er litt små i størrelsen, så jeg er litt spent på dine Bigfoots. Nei. Fredrik er jo skogår. Ja. Så sko sier vi ikke nei til. Nei. Ser bra ut. Bra ut på. Tenk så kjøpt noe som vi allerede har da. Ja, det kan vi ikke. Jeg har jo en del fra Junker. Eller det hadde jeg vel sett. Du tror kanskje du har gjort det nå? Nei, det har du ikke. Det hadde jeg vel sett. Hva er det her? Det er helt enkelt, tror jeg. Enkel, ja. Chill-genser. Sånn her ikke. Det virker som en god og tjukt materiale også. Det er en helt rød college-genser, holdt jeg på å si, fra Cheap Monday. Organic cotton. Den så fresh ut. Dette er bare sånn som man kan passe på det snart da. Takk. Tenkte at jeg kan ha med den og den da. Ja, passe bra. Det tror jeg er en bukse, ser du så. Jeg hadde ikke nok svarte bukser, eller? Ja, men det er jo aldri bukser med nye svarte bukser, og det merket her er veldig, veldig bra. Har du kjøpt med hull i? Du som hater at jeg har hull i... Ja, men jeg hadde ikke uten hull, tror jeg. Og denne var så du bare vet at den er veldig god. Det er god kvalitet, så det er kjempegod stretch. Skin tight, second skin. Mid-waist. Men det var... ja, så var det ut. Den er svart, clean. Den er ordentlig svart. Jeg liker med buksa, så svart er svarte. Ikke sånn grå. Eller... Jeg synes det er finest da, personlig. Jeg ser buksa på meg da. Ja. Ok, så her regner vi med en matchende overdel til den lilla buksa. Hvilken størrelse er det egentlig? Du tok ekstra små, tror jeg. Ja. Jeg tror det, ja. Ja, ekstra smal. Så det er Hugo, Ling og Sole, så jeg... Ja, koser seg litt. Jeg synes de her er faktisk skikkelig kule, og jeg elsker de toppene her. Jeg synes det er så kult når den har sånn høy hals. Ok,
Hun vil ikke tenke den er svart, men jeg får noe på at det lilla blir slårende, eller sprekker farger. Kult, det gleder jeg til å prøve. Jeg tror du har litt mindre ting med. Jeg føler at gutter klær ofte er dyrere enn jenter klær. Jeg er ferdig igjen da. Hva er det her? T-skjortet der. Nå husker jeg det. Det er et pack det her også. Så kreativ du har vært av denne. Jeg synes det var skikkelig vanskelig å være gutt, Karl. Du har vært skikkelig kreativ. Litt sånn... Oi, det var litt stor. Oversized... Ja, ja. Vi kjører på med 2-pack. Jeg er tydeligvis tidenes 2-pack-fan da. Ja. Men det var jo fresh da. Og Fredrik går så mye i hula-bukse, hettegenser, t-skjorte og sneakers. Det er liksom det han har til hverdag, så vet jeg bare at du får brukt det da. Den så kanskje litt stor ut. Large. Nei. Det er jo litt oversized. Ja, det er kult det. Og alt dette funker jo sammen som et outfit, da. Det gjør det. Jeg tror her er min siste ting. Nei, en ting til. Jakke. Nei, jeg tror det er en genser. En sånn hettegenser. Men det var en jakkegenser. Den var deilig, da. Den var sykt deilig stoff. Ja, det var et deilig stoff. Det er sånne ting som vi bare kan bure med, ja. Det var et Fredrik. Jeg har en ting for sånn fleece-pyjama som vi kan gå veldig sånn. Ja, en hel lakk. Ok, så det er en sånn hettegenser som er litt sånn cropped, litt sånn vi. Og så er det sånn skikkelig pustoff, altså sånn ekstremt mjukt. Men ja, takk, kul. Så har jeg en ting til. Vi ser på. Oi. Det er litt kult da. Da er jeg skikkelig matching, ass. Hva faen er det? Men jeg visste ikke at du hadde beskyttet. Det er gøy da. Så jeg har fått også en type ekkerste. Så gøy min her er at jeg er unisex, så både gutter og jenter kan bruke det. Hvilke størrelse er det der? Det er ekstra små. Også litt sånn oversized, men jeg synes det egentlig bare er kult. Nice! Ja! Gøy. Bra. Nå skal jeg matche skikkelig, Fredrik. Du har bare vært kreativ i fargeveien da. Men det er jo alt jeg hadde isvalg for dere for i dag. Så nå får vi litt fresh nyheter til garderoben. Men jeg håper dere likte å se Fredrik på kanalen igjen, og at dere synes klærne var fine. Jeg kommer selvfølgelig til å linke alt sammen under hvis du er interessert i å kjøpe noe. Og så kommer jeg også til å legge igjen en liten rabattkode her, som kan bruke for å få litt avslag på deres kjøp. Men da håper jeg dere koser dere på videoen, og så håper vi ses i min neste video. Og hvis dere vil ha Fredrik her mer, så må dere bare si frem det. Og hvis dere vil ha den her, så veldig gjerne si hva dere vil se. Bli med valgt. Nei. Bli på de viktigste tingene. Skal være glad i første nytt der. Men da håper jeg at vi ses i min neste video. Ha det bra! Ha det bra! Du vil aldri ha på den. Nei, den blir litt sånn... klisjé for meg. Ja, den er egentlig litt klisjé, men det får bare gå. Ha det!